til sine startsteder, og de er klart for start.
oppløpet, så ser det ut som det er 2 hester det skal stå mellom. Det er nummer 13, Tangen Soke, og Tangen Soke som på utvendig for seg angripende har en rød og hvit kurs som ikke ser noe på, men det er 13 Tangen Soke og Dag Sveinung Dalen som ser ut av full kontroll nedover oppløpet her. Det er nummer 12 Likas Supergirl som nærmer seg litt, men kan ikke hente nok til å ta igjen nummer 13 Tangen Soke som vinner en lengde foran 12 Likas Supergirl. Tredjeplass 8 Black and White, og så er det noen lengder ned til 7 Oppstads Nadia og 9 Sveden Skådar. Da har vi vinneren klar. Stall Ståls forløp. Det ble 13 Tangens Loke. Dag Sveinung Dalen, trener, eier og fisker. Allerede på en på seremoniplass. Og vant på tangering av Norgesrekorden 2:25,4. Da har vi en bra vinnerpuss. Dag Sveinung Dalen, du hadde 320 meter tillegg, men det gjorde ikke noe det. Det gikk bra i dag. Fin fart fremover, rundet til 30 på siste langsida, og du hadde full kontroll etter det. Ja, han stoppet litt opp i siste svingen der, så vi måtte lide litt der. Vi hadde 60. Hva betyr det for deg at vi hadde på sånn videre framtid som tørkhus? Det betyr mye, for det er veldig god rutine. Så det er veldig viktig. Gratulerer med fin seier, og det kommer helt sikkert til deg senere. Og til skrivende for det, tusen takk. Venstre har Gunnar Østfold her, så kan vi samtidig få litt vurdering fra Gunnar Østfold til de som allerede har fremmøtt av publikum her. Gunnar, du pleier ofte å være en sentral mann når vi har mesterkjøring her i Drammen.